Velkommen. Vi skal i denne filmen se på separable differensialligninger. Hvis vi har en differensialligning som kan skrives på formen g av y ganget med y derivert er lik h av x, da minner vi om at y er en funksjon av x, da sier vi at differensialligningen er separabel. Og løsningsstrategien for en slik type ligning er at hvis uttrykket på venstre og høyre side av likhetstegnet i denne differensialligningen er like, så må også da den integrerte utgaven av den samme ligningen være det samme. Altså hvis vi integrerer opp g av y ganget med y derivert dx, da må det være lik integral av h av x dx. Det man gjør, det er også å skrive om y-derivert til dy dx. Og dette er en teknikk vi kjenner igjen fra variabelskiftet. Og g av y beholder vi, og så integrerer vi hele uttrykket med hensyn på dx. Og dette skal være lik integral av h av x dx. Det som er litt smart her nå, er at nå ser vi kan forkorte bort dx, og vi sitter igjen med et litt enklere integral, nemlig integralet av g av y, dy, lik integralet av h av x, dx. Og dette er en grei løsningsstrategi som vi kan følge som en kokebok. La oss se på et eksempel. Nå plukker vi fram et eksempel vi har sett på tidligere. Dette er en førsteordens linjær differensialligning som vi allerede har løst tidligere. 2 ganget med y-derivert er lik 12 ganget med, unnskyld, plusset med 4y. Og det vi skal gjøre nå er også gjøre om dette uttrykket slik at det passer med formen for en separabel differensialligning. Da begynner jeg med å dele med 2 på begge sider, slik at vi får y-derivert er lik 6 pluss 2y. Og så ser vi at vi ønsker å ha y over på venstre side ganget med faktoren y-derivert. Og for å få til det, så faktoriserer jeg høyresiden. Jeg setter 2 på utsiden, slik at jeg får y pluss 3 inni parentesen her. Og hvis jeg nå deler høyre og venstre side med denne parentesen, så får vi da 1 delt på y pluss 3 ganget med y-derivert. Her skulle det også være y-derivert. Og dette skal jo da være lik 2. Og nå ser vi at vi har gjort om differensialligningen til å passe med denne formen. Da vil dette være g av y ganget med y-derivert. Og dette her på høyre side av likhetstegnet er jo h av x, selv om h av x i dette tilfellet er en konstant funksjon. Og da kan vi bruke løsningsstrategien vi akkurat har beskrevet. Vi skriver opp en gang til. 1 delt på y pluss 3 ganget med y-derivert er lik 2. Og så er tanken da at hvis vi integrerer både høyre og venstre side her, så er uttrykket, altså er høyre og venstre side fortsatt lik hverandre. Vi skriver opp da integralet av 1 delt på y pluss 3 ganget med y-derivert dx. Det må være det samme som integralet av 2 dx. Og så skriver vi om y-derivert slik at vi nå får 1 delt på y pluss 3 ganget med dy dx, dx,
Og dette er jo fortsatt lik 2dx. Men nå kan vi altså forkorte bort dx mot dx. Og vi sitter igjen med et mye enklere integral, nemlig integralet av 1 over y pluss 3 dy. Og dette er da lik integralet av 2dx. Og løser vi det integralet, så ser vi at venstre side her nå blir ln til absoluttverdien av y pluss 3 pluss integrasjonskonstanten c. Og dette her er da lik 2x pluss c. Her tar jeg altså bare flytter over c-en, slik at vi da får en ny konstant. Vi kan kalle den for c-en, slik at vi da på venstre side sitter bare med ln til absoluttverdien av y pluss 3. Det som kan være en nyttig løsningsstrategi nå, er å bruke det vi vet for å om den naturlige logaritmen, og det er at hvis vi tar e opphøyd i ln til absoluttverdien av y pluss 3, så greier vi da å lure det uttrykket vi tar logaritmen til ned. Dette er en vanlig løsningsstrategi for eksponensialligninger. Da må vi gjøre det samme på høyre side her. Da får vi da e opphøyd i 2x pluss konstanten c1. Bla oss litt videre nedover. Ja, når vi da løser ut det her, så får vi absoluttverdien av y pluss 3 på denne måten her. Og det uttrykket på høyre side her, det skriver vi om. Der bruker vi reglene for potens. Når vi har to ledd i eksponenten, så kan vi skrive om dette til å bli e opphøyd i 2x ganget med e opphøyd i c1 på denne måten her. Og e opphøyd i en konstant er jo da egentlig bare en ny konstant. Og da kan jeg også i neste linje her fjerne absoluttverditegnet, for da tar vi det med oss i denne konstanten, slik at vi får y pluss 3 er lik, setter jeg bare konstanten først, en ny konstant ganget med e opphøyd i 2x, og da gjenstår det bare å skrive ut den siste linja, nemlig løsningen på hele differensialligningen, som er c ganget med e opphøyd i 2x minus 3. Og her har vi da løst differensialligningen som en separabel differensialligning, og vi ser at vi kommer fram til det samme svaret som når vi løste den differensialligningen som var da førsteordens lineær med den løsningsmetoden vi så på der. Og vi kom fram til det samme svaret, noe som gir oss da en bekreftelse på at disse to metodene fungerer, selv om fremgangsmåten har vært litt forskjellig.